The fuck, bitch. Nå, din svarting, nå tar jeg deg. Ja, kom deg ned da, den svarte ku. Jeg var jo faen med to tonn, bare hold kjeft. Hold kjeft, jeg kommer når jeg vil. Oh shit, jeg var jo faen med to tonn selv. Glory to go, svartinger, kom ned. Hvordan kom dere vitinger dere opp dit? Halshugg dem nå! Da halshugger vi de jævla vitingene! Da henger vi dem i stedet for da. Ja, heng dem! Shit, jeg glemte halshuggingøksa. Åh, hvem skal halshugge dem nå da? Vi må ringe halshuggingselskapet. Nå kommer jeg! Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Nå halshugger vi dem. Hvem styrer halshuggingshelikopteret? Oh shit, jeg må sette på autohuggingen. Autohugging på. I'm fast as fuck, boy. Nå har jeg den jævla svarting. Tusen takk, halshuggingselskap, for å ha reddet den nydelige svartingen min. Ikke noe problem, jævla hviting. Hold kjeft! Nå,